Du er nødt til å ha ditt eget spill når du kommer hit og ha kvalitet nok til det. Det er ikke alltid man klarer det. For det, når Rosenborg er gode på hjemmebane, så kommer de gjerne i bølger og er gode på gjenvinningsfasen også. Og det må man klare å håndtere hvis man skal ha noe håp om å være med og få det litt på egne premisser. Så vi må tørre å spille. Vi må klare å komme oss gjennom ledd. Vi må komme oss litt inn på deres halvdel vi også, sånn at vi har muligheten til å ha ball i laget. Og så må vi ta vare på de mulighetene som kommer når de har flyttet fra mye folk og vi får gode brudd. Og så er dere gode på dødball. Jeg tror dere har 6 mål på hjørnespark eller på dødball. Er Pål André, Ogbu, Garnås, så er det en trio som man skal følge med på. Det er ikke bare Thomas Lene Olsen som er giftig her. Nei da, vi har skyts vi. Så utfordringen vår har jo ofte vært at du må få ballen i den riktige zonen. Og den får vi jo med Pål, da. Det er ikke noe lurt på. Og i kveld skjer det vi har gledet oss til hele sesongen. Pål André Helland, han returnerer til Lerkendal. Lillestrøm-spilleren vil garantert gjøre det han kan for å ødelegge Rosenborgs medaljehåp. Det er jo en klassiker, bare altså Rosenborg-Lillestrøm, men ja, det er jo noe ekstra med noen trønder og litt sånt. Ja, det er jo det, og Helland og Aasen, da, for den slags skyld, som har spilt for Rosenborg. Det skal bli godt, tenker jeg, for Helland. Hvis han ikke får veldig sånn, altså revansjesuket er helt overhånd, da, men det tror jeg ikke han gjør, han har holdt på såpass lenge. Så er jo spørsmålet også hvor fresk han er. Han er jo litt kjør på sin eldre dager, nå spilte han jo kamp nå på onsdag, og skal han ut i match igjen nå på lørdag. Og så gjelder det også for han da, å huet litt kaldt, siden han ikke skal være alt for høy og mørk på Lerkendal, fordi det er et Rosenborg som gjerne vil ha medalje. Nå spilte de uavgjort nå sist i en slitematch, hadde masse sjanser, banespillet dominerte dem også mot Haugesund, men lykkes ikke å vinne, så jeg tipper at det er et Rosenborg som har tenkt å ta Helland i kraven og fortelle hvem som egentlig har lært den opp. Ja, tror du det, altså hvordan velkomst er det han kommer til å se for seg? Nei, det er vel... Eller blir det litt applaus etter det han har tross alt gjort for klubben? Nei, det vet jeg ikke, da må du nesten spørre kjernen, altså Rosenborg-tilhengerne som kanskje vil gi inn en liten gest, eller kanskje rett og slett tenker at nå spiller du faktisk på Lillestrøm, lille gutt, så nå får du igjen. Men det får vi jo se på da. Tror du de største følelsene ble utløst i forrige oppgjør, at i dag er litt mer en slags normal kamp, eller hva ser du for det? Ja, jeg vil tro det. Jeg fikk utløp for det vi har. Jeg brunt inn med i hele vinter, så i dag det er jo litt spesielt for seg selvfølgelig for meg med Rosenborg, som har vært der siden jeg var 15-16 år. Med unntak av et par år så er det litt spesielt, og det blir trivelig å se igjen gamle kjente og har mye gode venner her, men er noe såpass egoistisk anlagt at det er mitt lag og mine interesser som står i høysetet, så det er 3 poeng til oss som vi fokuserer på. Lerkendal er pyntet til fest. Det er Rosenborg mot Lillestrøm, en ekte klassiker i norsk fotballhistorie. Velkommen til TV Norge og den 25. serierunden i Eliteserien i 2021. Vi gleder oss virkelig til en lørdagsmatch. Det virkelig kan lukte svidd av det mange snakkepunkt her i dag. Pål André Helland er tilbake, Hermen Aasen er tilbake. Det blir en veldig spennende kamp, Kenneth, og dette er jo, som du vet, best av oss, for du er eldst av oss, en ekte klassiker. Rosenborg-lag med bare én seier på de 4 siste, men her på hjemmebane har de vært utilnærmelig i høst. 7 kamper uten tap hjemme, og de har skåret 17 mål på de 5 siste hjemmekampene Rosenborg. Det er formidabelt, men Thomas Lene Olsen i spissen for Lillestrøm, som har skåret 57% av målene til Lillestrøm så langt i sesongen, 21 av 37. Han er mann å passe på for de svarte og hvite. Pål André Helland da. 155 seriekamper og 39 mål for Rosenborg. Dette er selvfølgelig spesielt. Skåret altså etter 12 minutter i hjemmekampen mot Rosenborg. Da er Gjermund Aasen skåret det andre målet 5 minutter på overtid. Aasen som er på benken for Lillestrøm i kveld. Ogbu er tilbake. Var jo Rosenborg-spiller, fikk aldri tillit der oppe. Fikk ikke et eneste minutt på A-laget. Meget viktig og god for Lillestrøm. Ed, første kamp fra start i hjemmekampen mot Rosenborg. Da var han meget god. Krokstad kommer inn sentralt på midten, og Lene Olsen han flankeres av Tobias Svensen og Pål André Helland. Tore Hansen er den rutinerte kamplederen. Gjør unna de siste formalitetene sammen med kapteinene Markus Henriksen og Thomas Lene Olsen. Vi gleder oss.
Thomas Lene Olsen med avspark for Lillestrøm I rødt altså for anledningen. Lillestrøm som startet sesongen med to strake tap på bortebane, så har de tapt de to seneste bortekampene nå. Men de åtte kampene imellom der var de fremragende på bortebane, Lillestrøm. Matthew. Ja, det en smart ball av Matthew fram til Helland som har bua løpet sitt. Utnyttet den med noe fart der, men så smeller han den inn med høyre beinet. André Hansen har ikke kontroll der. Nei, han litt over hansken hans. Litt ute på bærtur der, André Hansen. Adam Andersson veldig passiv også når Paul André Helland kommer til innlegg. Venter kanskje på at Helland skal gå innover for å bruke venstrefoten, men han kan fint gå utover også han og bruke høyre. Leter etter Lene Olsen på bakerste stolpe. Helland I stand til å legge de I nøyaktig samme område hele tiden. Dette samme type corner. Der Pettersson. Den andre stopperen som kommer opp, men rett I fange på keeper André Hansen. Hovland som går relativt uinnere frem og spiller taksett. Tilbake til Hovland som fullfører her fremover stopperen. Det et godt innlegg også. Over to mann hele veien over til Dahl Reitan. Skjellbred. Herlig innlegg! Og der Even Hovland! Han har blitt igjen fremme og styrer den elegant ned I hjørnet hos Mats Hedenstad Kristiansen. Andersson med innlegget. Der Holm. En Åkbu først på den, og så kommer avslutningen. Bra mulighet. Ja, treffer bra med venstre foten Erlend Dahl Reitan. Går en meter til side for stolpen til Hedenstad Kristiansen. Her plutselig litt rom for Eskelhed. Helland. Helland! Ja, det ikke noe dårlig forsøk. Leiter etter krysset. Opp I høyre hjørne sett fra André Hansen ståsted. Ja, avslutningen kommer kjapt også. Det bra forsøk, og det bra trøkk I avslutningen til Paul André Helland. Takset, fint det til Vecchia. Ønsker å komme seg skudd på sesjon slik! Og da det så nære at han gjør 2-0 for Rosenborg via en... Det jo litt det samme vi har sett Konradsen Seid gjøre. Han går innover Vecchia, og... Avslutningen tester Hedenstad Kristiansen skikkelig. Han vel borti den da. Lillestrøms siste skanse og vipper den over tverrligger. Det en sterk redning. Nei, de har mye ball og vi litt upresise. Både når vi skal spille bakfra og på de kontringsmulighetene vi får. Vi får en del gode brudd, så det masse rom her, men vi må ta bedre vare på ball selv. Nøyaktighet, rett og slett. Ja, jeg synes det. For vi får mye muligheter, så vi har mulighet til å snu dette. Ja, Geir Bakke, din oppsummering av første omgangen. Nei, Rosenborg litt vassere enn oss på alt det som viktig. De først inn og ut av situasjoner, de registrerer ting litt kjappere, flytter seg litt fortere. Så. Men de er gode, så vi får bare stramme oss opp, rette oss I ryggen og prøve å holde fortet bakover, og så skal vi klare å skape noe her. Hva bakgrunnen for at du gjør et bytte? Paul, han ble ganske mør, ble mye løping på den siden der, og med det grunnlaget han har så tar vi ikke noen sjanser nå, derfor han hviler andre gang. Ja, sterkt av Lene Olsen. Han trenger ikke mange mulighetene, Lene Olsen. Blitt pakket veldig inn I kveld. Eskelhed. Matthew. Et skudd som blir en slags klarering. Det et litt friskere Lillestrøm-lag etter pause. Kommer til noen nestenmuligheter her igjen ved Matthew. Flytter opp en del folk, litt flere enn I første omgang. Av Holse får den videre til Vecchia I drømmeposisjon. Og så setter han den faktisk til side for mål. Man venter mer av Stefano Vecchia der. Ja, for der Hedenstad Kristiansen helt parkert. Krokstad med utoverskrudd. Rosenborg forsvarer seg godt. Ed. Ja, nesten 25 meter.
med så mange tilreisende fans. Her å prøve å redde noe for Lillestrøm I det frisparket slås langt inn over Ogbu. Rosenborg får Hedda unna I første omgang. Svensen frekt, og forbi enda en mann også. Ja, praktfullt gjort av Tobias Svensen. Ja, vi har skrytt mye av Konradsen Seid. Han har litt av de samme egenskapene. Tobias Svensen, han kvikk I føttene og god til å drible, god til å utfordre han nå en mot en. Får et eksempel på hva han kan. Ja vel, da med Gjermund Aasen. Og da blir vel, skal vi se litt hvordan de stapler det her, men det vel Krokstad som skal ut, og så det med Magnus Knudsen inn sentralt sammen med Matthew. Ja, sånn vi har spilt de siste kampene. Dette bra vunnet. Igjen får et bra innlegg, og her da 1-1! Matthew som klinker til! Etter en elendig klarering, og Lillestrøm har utlignet på Lerkendal! Ja, det kom styggfort etter de to byttene. Ikke at det har all verdens med det å gjøre, men Matthew fra distanse. Det ikke så mange mål han skårer I løpet av en sesong. Og I hvert fall ikke med venstre foten, men den jo innom en Rosenborg-spiller. Og parkerer André Hansen på den måten. Her, bang! Via Even Hovland, det? Nei. Nei, jeg tror det med Vagic. Med den elendige klareringen. Ja, det Vagic som styrer den I eget nett. Ajajaj, klareringen ut, ja. Og så... det han som sist på den når den går over André Hansen. Og da Geir Bakke naturligvis strålende fornøyd. Vi så en liten motivasjons-pep-talk fra Ermen Aasen også. Inne I jubelklinga der. Og det bra gjort av Lene Olsen. Det ikke noe frispark. Bra kontringsmulighet, men da må passningene være mer nøyaktige. Lillestrøms innkast. Tar det kjapt til Knudsen. Som slipper den til Dragsnes, og så det så nære ved Tobias Svensen. Enorm mulighet for Lillestrøm. Får han ballen tilbake, Vekka. Seid, over på venstre, og igjen en klassingripen fra Mats Hedenstad Kristiansen. Endelig begynner å skje litt på Lerkendal. Sjanser begge veier. Her Vekia og Konradsen Seid. Dette en god retning av Hedenstad Kristiansen. Strekker seg og fister den på utsida av stolpen med høyre armen sin. Ja, sterkt av Knudsen. Kommer Gjermund Aasen foran mål. Har han Lene Olsen? Tobias Svensen har vært tidvis morsom å følge I kveld. Han når han involvert, en herlig balltekniker. Røyt Brunet. Petter Nensen som gjør at han går ut, men Rosenborg bytter ikke når de har corner mot deg. Derfor venter de. Gjermund Aasen. Prikker den inn mot de svære gutta. Og der da! Han jo totalt fri der! Hvem det? Det selvfølgelig talismannen! Thomas Lene Olsen, assistert av Gjermund Aasen! Det kunne jo ikke vært skrevet mer perfekt sett med Lillestrøm-øyne. Lillestrøm har snudd på Lerkendal. Og den helt crazy sesongen til Thomas Lene Olsen har ingen ende. Hvordan I all verden kan Lillestrøms toppskårer få lov å være så fri når han header inn 2-1 på Lerkendal? Det må hele Rosenborg spørre seg. Det bra slått av Gjermund Aasen. Det bra hedda av Thomas Lene Olsen, men upressa. I det området der så jo han
mannen å ta vekk. Og det er jo en fantastisk corner av Gjermund Aasen. De har ikke vunnet på Lerkendal siden 2005. Kun i én sesong i 1982 har Lillestrøm vunnet begge kampene mot Rosenborg. Da er vi altså nesten 40 år tilbake i tid. Nå er de 10 minutter unna. Aasen. Et strålende innhold på et nytt fantastisk innlegg som lander på hodet til Braut Runes, som aldri kommer høyt nok, men det er Lillestrøm som skaper sjansene på Lerkendal. Ja, det er servering i toppklasse fra Gjermund Aasen. Og nå skal Gjermund Aasen ut for å slå corner igjen. Her Aasen styres videre der! 3-1 til Lillestrøm! Har du sett Braut Brune som styrer denne videre? Og gjett om de der borte er glad for at de tok turen til Trondheim. Ja, for en eventyrlig utvikling her. Tom Pettersson som hiver seg inn der og gjør 3-1 for LSK. Ja, for noen bytter, for noen impact de har hatt. Gjermund Aasen, Braut Brunes og så Tom Pettersson. Hardt trøkka av Noah Holm, så klarer han å sette den. Nei, det er Vecchia som er på etterskudd når Tom Pettersson setter flikken fra Braut Brunes i goalen. De har utgjort en stor forskjell, de to innbytterne. Og for en kveld det er i ferd med å bli for Lillestrøm på Lerkendal. Ja, de har vunnet her fire ganger på 45 bortekamper før de kom hit i kveld. Ja, det var vel satt opp gratis busser fra Åråsen, så vidt meg bekjent med Lillestrøm-supportere. Jeg tror det blir en helt grei hjemtur for Kanari-fansen i buss fra Trondheim til tilbake til Åråsen. Kan hende de er litt slite når de når Romerike på morgenkvisten. Kan godt hende. Man legger til for ytterligere nå. Tor Hansen er litt uklart, men der er det et faktum. En eventyrlig siste halvtime fra Gjermund Aasen og Lillestrøm, som vant hjemme i vår. De vinner på Lerkendal. De er for alvor tilbake igjen i form. Det er fantastisk. Under 1-0 til pause så er det Matthew med en litt heldig utligning etter 68 minutter. Det er ikke noe flaks da Gjermund Aasen plasserer corneren på panna til Thomas Rene Olsen til 2-1. Og så ny corner. Aasen innbytter Braut Brunes og Tom Pettersson. Fantastisk triumf for Lillestrøm og et dramatisk poengtap for Rosenborg. Ja, det er mange i bransjekampen da, som kan fryde seg over at Rosenborg taper. Ja, Gjermund Aasen, det er, hva skal jeg si, det er en historie som aldri tatt slutt her med det og Rosenborg og det å vinne. Hvordan er det her? Det kreves noe spesielt å vinne på Lerkendal. Gruppa her viser at de har det. Vi er et lag. Vi har med 200-300 fra Lillestrøm. Vi står sammen mot Rosenborg, Trondheim, det som er. Kom kjent tilbake der fra 0-1, vinn 3-1. En bra gjeng. Hvordan oppleves det her på Lerkendal? Nei, altså, det er artig det. Jeg har vært ute i nesten 5 uker, så jeg savnet det. Jeg har lagt mye trening, så det er verdt det. Litt spesielt må det være. Ja, det er klart det. Men for en gjeng også. Det er faen meg 23 brødre som går opp her og kjemper. Og ja, vi har litt møtt motstand i høst der, og måtte ha fresh out litt, for det her var lista litt igjen. Vi har sluppet litt ned, men når det kjører 3 mann som drar sammen til Trondheim og kjemper, så da smiller det. Her på Lerkendal er det mange helter i dag i hele Lerkendal. Det er som vanlig Thomas Lede Olsen. Du greier ikke å slutte å score, du, uansett hvilken kamp, hvilket kampforløp eller hvilken motstand er det? Nei, da hadde jeg til gode å score på Lerkendal, det har jeg aldri gjort, så det var det ga mer smak, så det var jævlig moro. Den andre omgangen vi lever her er ja, kanskje bortsett fra de første 10-15, så synes jeg vi er veldig solide, og vi ja,
vi måler på. Ja, nei, det er en utrolig go i at det laget her, og jeg slutter aldri å imponere meg. Hvilken opplevelse er det her med hele laget og den gjengen fra Kanari? Nei, det er helt sjukt. Så er, vi vant her i 2018, tror jeg, med Tromsø på 16. mai, og det var en veldig god følelse. Så å gjøre det igjen, det er helt herlig å vinne på den, ja. Den mot det største lag, største klubben i Norge, da. Så det er utrolig morsom match å spille, og enda morsommere å vinne. Hva snur kampen sånn som du ser det? Hvorfor vinner dere? Nei, for vi er modige. Vi er modige med ballen i beina. Vi tør å bruke den. Og det vet vi at Rosenborg ikke er glad i når de er hjemme her, at motstanderlaget har så mye boll som vi har. Og vi klarte å male på, så har vi jo folk å sette inn som kan endre et kampbild. Og det er helt sjukt. Hvor gøy er det her? Ja, det er helt sjukt. Det er nesten så jeg mister stemmen her. Så det er helt utrolig deilig. Ja, det er ingen tvil om at det å være Lillestrøm-spiller og Åråsen-gutt her i dag, Tor Ole, det er en sjelden god opplevelse. Det ser ut som om de feirer omtrent et cupgull her, altså. Ja, det er klart at det betyr mye for Lillestrøm. Men en tøff bortekamp som de snur på imponerende vis. Litt sånn merkelig fotballkamp som Rosenborg egentlig hadde full kontroll på i over en time. Så aldri at det skulle skje så mye. Og så kommer den skåringen til Matthew, og så renner det på to til. Så ja, det var en rar vending i kampen. Landshow på Lerkendal i sort og gult med en gjeng Kanari-fans, noen i baris, noen med pyro. Alle er lykkelige. Se på denne gjengen her. Ja, det er rett og slett nydelig senere sett med LSK-øyne. Vi kan bare få inn Geir Bakke som står her, og da kan han komme mellom oss. Slipp Tor Ole å være mikrofonstativ, det kan jeg være. Gratulerer med 3 poeng. Jo, takk for det. Det smakte godt. Vi er litt sånn, ikke i stuss, men kampen skiftet så enormt karakter rundt sånn 70-65 minutter. Hva er din konklusjon i etterkant her? Nei, kan jeg først si litt om første gangen. Da er Rosenborg bedre enn oss på det meste. De er kvikkere, de går fortere, de kan skape eller score flere mål også, for den saks skyld. Da slipper vi ut veldig mye på vår høyre side. Men andre gangen så river jeg den første perioden der, og da levde vi litt farlig en stund. Synes Rosenborg var gode. Men vi har en god keeper, heroisk innsats av forsvarsspillere, og kommer du på Lerkendal og møter et bra Rosenborg-lag, så må du ha litt marginer, og så kan alle kamper skifte litt karakter, for de blir jo litt stresset. De flytter fram veldig mye folk, og da begynner de å leve farlig, og det utnytter vi. Og jeg synes vi er det beste laget faktisk siste halvtime. Og så må du ha litt spisskompetanse, Geir, i forhold til de byttene som kommer, for det er noe helt spesielt som skjer når Gjermund Aasen kommer på banen, når Brunes faktisk også kommer på banen, og jeg må også ta med Knudsen. Ja. Alle de tre er med på i en periode, synes vi, oppe i boksen i hvert fall, og snu kampbildet litt. Knudsen holder i ballen, Aasen serverer på en helt fantastisk måte, så der skjer jo noe. Ja, det gjør det, og det er kvaliteter som de gutta har. De er relasjonelle, de er flinke til å lese spillet, de skjønner hva som lønner seg når. Og det viser at vi begynner å få en fin bredde i troppen og stallen vår, at vi kan endre litt kampbildet med ulike typer, og vi tåler etter hvert litt karantener og litt skader og sånne ting. Når det var litt for mange av de sentrale som var ute samtidig, så har vi jo hatt en tøff periode før de to siste kampene nå. Men når de gutta kommer tilbake, da har vi litt mer å spille på. Åge Hareide snakket om for Rosenborg sin del at de gikk opp i liminga da dere utlignet, og så hører vi Gjermund Aasen og Thomas Lenn Olsen snakke om den goen dere har i laget, og det de spiller for hverandre og hele den, men hva skal jeg kalle det da, den delen av det da. Det virker ikke som dere legger dere ned og dør eller gir opp, eller dere tåler motgang og kan komme ut av det likevel. Ja da, det må vi det, og det er litt av spillets egenart, at det kommer alltid en ny ball, og det er floskelaktig, men det å klare å tenke utvikling,
kose seg over å være toppfotballspillere og få lov til å gå ut på sånne arenaer som det her og spille, så skal det ikke være noe tufta på noe frykt eller noe ubehag rundt det. Og noen ganger så lykkes man, andre ganger ikke. Det er en uke siden vi tapte 5-1 mot Viking, så vi må bli mer stabile da. Men det er jo litt sånn norsk fotball er nå. Men det er mange unge, gode fotballspillere i Kongeriket Norge nå som begynner å få etablert seg, og det gjelder ikke bare i Lillestrøm, men i mange andre klubber, og det er bra. Helt til slutt bare, Toro er inne på det, flere gode innbytter. Vi må snakke et halvminutt om Gjermund Aasen og den påvirkningen han har på laget når han kommer inn der. Hva kan du si om det han står for å levere i dag? Det er jo roen hans, og når vi kommer oss inn på motstanderens halvdel, og han blir involvert, så blir ballen der oppe. Det blir rotasjoner ute i korridor. Du ser de andre og føler seg veldig trygge når han er med i spillet. Det er nesten sånn han har en tryllestav som han får de andre til å bevege seg riktig i forhold til seg selv også. Så det er jo det som er å være god fotballspiller, da. Og det smitter over.